Det var jo ingen som påførte meg skam. Jeg la jo ut på sosiale medier at jeg hadde fått korona. For å være ærlig på at nå var jeg isolert, og at jeg håper alle tar vare på hverandre og tar vare på seg selv. Og da fikk jeg liksom en tilbakemelding fra veldig mange at de var så overrasket over at jeg var så åpen. For det var ikke de fleste da. De fleste hadde visst hatt korona og ikke nevnt det med et ord, at de bare hadde latet som at det bare var noe annet. Og det liksom ble jeg litt forundret over, fordi du må jo være ærlig på at du er syk. Hvorfor skal jeg ikke være ærlig? Selvfølgelig må jeg si fra. Selvfølgelig skal vi være åpne på dette. Du kan ikke forebygge noe du ikke kjenner. Ikke sant? Når du først har blitt smittet, så er det også et samfunnsansvar. At du sier ifra at du har blitt smittet, at du får hjelpen du trenger. Vi vil jo at alle skal klare seg. Så jeg håper at den skammen forsvinner da.